Nå skal vi ta og bytte kniver på den maskinen her. Det viktigste da, det at den skrudd helt av før vi begynner å skru. Så kan dere være med og så ta oss og rense hjula på den etterpå. Skal dere? Her er det gammelt og nytt knivblad. Og den her har vært borte ganske mye steiner, tror jeg. Mens det nye som skal inn, det barberblad skarpt. Prøv igjen, sånn inn og ut sånn.